litt for snill som Mollycat. Jeg synes småbarn er kult. Jeg tror de utnytter noe, ja. Det er 6 gærne valper som prøver å... Er det mulig å bli så snill, da? Og de leker og leker og leker og leker, og hun finner seg i det meste. Til slutt så bare leker hun seg ned igjen. Så for å si så har hun 2 unger hun, så kanskje hun tror at ungene hennes har blitt dritfort store. Vasker dem og steller dem og prøver dem å finne melk og... Ja... Gæren du, Nelly. Koser du deg, Nelly? Ja? Hva skjønner det? De vil holde på med halen. Sjekk den halen til gjennomgå. Vil jeg hjelpe deg? Åh, var det deilig vi klødde i øret? Gærninger. Nelly. Hei. Der var du. Hei, Nelly. Hei. Ja, der var du. En lille Trixie og Nelly. Ja, der kommer Fant. Og kommer resten av gjengen. Lange stund å få fri, altså. Oppsprett. Nelly, hei. Hva er det du gjør med deg? Nelly, hva gjør du med deg? Er du glad i deg? Tror du jeg er glad i deg, ja? Det er litt slitsomt. Hvor mye slitsomt er det? Åh, så grusomme. Nelly, hei! Skal jeg hjelpe deg? Skal jeg hjelpe deg, liksom? Der var mamma til valpene, vet du.